felles for dem vel at de gir seg ut for å være litt bedre enn kanskje egentlig. Og den her avholdsmenn har da blant en hel erke, men den er ikke langt medisin, så da er det greit at vi da. Og så har da det siste verset så er det innforskjerm da. Det er jo noe spesielt godt til på. Og litt like vid definisjon til innforskjerm. Og hvis vi skal følge den her, så er det jo rammel innforskjøring og to vei da. For far vår henne på en måte var i 1979. Det var at den her innforskjøren her, henne kom og bygde i 1907. De bygger den sju, de utelad i avet, men de bygger den i sekt, spesjoner med skjerne og sånn. De tror det skadelig med laddevin og pont, men det gjør ingenting, nei, henbry ber ingen. Ingen bit, så kan du lure i en bil, og selv om originalen, stakker er gal, av en elakke som en kalla medisin. Her er bul og miste mål, men den skal de bygge den sju, de utelad i mål, men de bygger den. Skriv på ekonomisken snart til deg selv. Nei, gjør ingenting, nei, henry ved ingen. Snart er det kommet opp, og døg var det ikke vært. Selv om originalen skalker er galt. Skjønner den vi så en visse svart i I'm gonna be there.